Planen min under byggingen av båten, det var å vente til båtbyggingen var ferdig, og så bytte båt med Victoria. Fordi hun lå ganske bra an, så... Jeg ser at dere har byttet båt. Mm-hmm. Det var planen hele tiden. Jeg var ikke så forberedt på den planen. Så. Ja. Skal vi teste båtene da? Mm-hmm. Marianne, du først. Mm-hmm. Marianne først. Mm-hmm. Da setter jeg på stopperklokka. Der sank den. Da kan du, Victoria, legge din båt nedi. Ok, da setter jeg på stoppeklokka. Der sank den. Der sank Victoria sin båt. Da møtes vi tilbake på stasjonene hvor jeg skal si hvem som vant. Ok. Da er resultatene inne. Er dere spente? Nei, egentlig ikke. Ja. Vil dere vite det? Nei, vi trenger ikke å få det. Nei, jeg tror ikke vi trenger å høre det. Ja, det er litt bra, fordi jeg synes det er så vanskelig å lese. Ja. Jeg er ikke så flink til å lese. Så jeg fisker ikke etter sympati. Jeg bare synes det er fryktelig vanskelig å lese. Så det er egentlig bra at dere ikke vil. Hva var premien egentlig? Premien? Ja. Premien var... Denne bilderammen, som er da en tom bilderamme, så kan du da velge om du vil ha den tom, eller om du vil ha et bilde av en person i den, kanskje? Jeg kan ta den, egentlig. Ok. Jeg tror hva vil jeg som vant konkurransen? Skal vi se. Ja, her står det at du vant, og at utslagsgivende var at du kastet stein på båten til Victoria. Jeg hadde... Det synes jeg er urettferdig, for jeg hadde tenkt å kaste stein, ja. Det er litt for deg å si nå, da. Tror jeg. Jeg hadde tenkt å kaste en stein. Jeg er ikke helt sikker på om jeg tror helt på det, da. Ja, jeg har stein i rommet. Så, ja, jeg hadde tenkt å... Det var jo da min intensjon å kaste den, fordi... Ja, det er derfor jeg har den i lommet. Jeg ser jo at du har en stein, men... Du kastet den jo ikke. Nei, men, du kastet den ikke? Men hvorfor, det var jo min intensjon å kaste den. Hvorfor hadde jeg tatt den i lomma hvis ikke? Hvis jeg har en stein i lomma, så er jo intensjonen min å kaste den steinen på en båt. Ja, det kan godt hende, men det var Marianne som vant konkurransen. Hun kastet steinen. Ja, da blir det en seier med bismak dette da, Marianne. Ja. Siden jeg... Hadde tenkt på det samme som deg. Det blir en seier med bismak, Marianne. Mm. Det blir det. Ja. Det blir det. Det blir det. Ja. Ja. Det blir det. Det gjør jo det. Det blir det. Det blir det. Ja. Ja. Mm-hmm. Og det er det. Ja. Ja. Ja, for det blir vel det. Ja, ja. Hva var det du sa? Ja. Seier. Jeg sa det var seier med bismak. Nei. Nei, hun sa det. Du sa ja, det jeg er det. Det er det, sa jeg. Ja, for det blir det. Det er det. Det blir, ja. Det. Det blir en seier med. Det blir en seier med. Ja. Det blir en seier med. Ja. Det blir en seier med. Ja, for hva sa du? Hva sa du? Ja, det er det. Det blir det. Det er det. Det var det, ja. Det var det du sa.
Ja, for det blir det. Ja, det blir det.